Ja, velkommen alle sammen. Velkommen til politikere, fagforeninger, andre nasjonale interessenter, egne ansatte i bedriftene som involvert, lisenspartnere, og viktigst, og aller viktigst av alt, våre strategiske samarbeidspartnere og leverandører. Det fantastisk å få lov til å ønske dere velkommen her til Aker Verdalen, som de sier fortsatt her, men som egentlig Aker Solutions Vert og Verdalen. Gode tradisjoner litt vanskelig å bryte. Og det fantastisk å få lov til å snakke til alle dere som nå ser denne streamen live på YouTube. Den neste timen så skal vi feire, ikke et klassisk norsk sommervær i Trøndelag, men det faktum at Stortinget og Olje- og energidepartementet nå har godkjent utviklingsplanene for Valhall PVP Fenris og Yggdrasil. Dette de neste 2 store utbyggingene på norsk sokkel. Med det vedtaket har Stortinget sagt ja til tusenvis av arbeidsplasser og utrolig viktig verdiskaping i Norge. Og jeg utrolig stolt av å få lov til å lede Aker BP over det vi nå skal levere sammen med våre lisenspartnere Pandion, Pignig og Equinor. Litt fakta. PVP og Fenris og Yggdrasil alene utgjør faktisk 165 milliarder norske kroner i investeringer. Smak litt på det tallet. Det estimerte skatteinngangen på dagens oljepris 120 milliarder. Det enda mer imponerende tall. Og selv om Aker BP, og så får jeg sagt det også, den største private skattyteren i Norge, så vi egentlig et ganske lite selskap. Og sannheten at vi aldri kunne levert disse prosjektene hvis det ikke hadde vært for alle dere. Vi helt avhengig av å jobbe sammen med de beste leverandørene for å klare å levere denne typen prosjekter med den kvalitet og den gjennomføringsevne som kreves. Og i den neste timen så skal vi prøve å vise hva Valhall PVP Fenris og Yggdrasil betyr for aktivitet, kompetanse og industriutvikling i Norge. Så la oss kjøre i gang. Og det viktigste, vi begynner med det viktigste. Her møter dere noen av våre skikkelig gode leverandører. Hei, vi i Bauta Construction skal levere stålstrukturer til Valhall, Fenris og Hugin-prosjekter. Foreløpig utgjør dette 30-50 årsverk til neste året, og vi ser potensialet for ytterligere leveranser. Dette gir oss en fantastisk mulighet til å videreutvikle vår kompetanse og konkurransekraft i et marked tidligere dominert av utenlandske aktører. Hei, jeg heter Jan Magnus, og som sveiselærling gleder vi virkelig til å bli med her fremover på de nye prosjektene. Til høsten starter det enda en sveiselærling her hos oss. Vi ser veldig frem til samarbeidet. Hei, jeg heter Mark Thunmann og salgsdirektør i Nordic Flow. Vi et selskap i Asker med 9 ansatte. I Yggdrasil Hugin A-prosjekt jobber vi med 2 kontrakter som innebærer 4 årsverk til oss. I tillegg det flertalls årsverk hos våre partnere og underleverandører innenlands og utenlandsk involvert. Og så har vi ansatt 2 nye medarbeidere for det. Vi veldig glade for å være en del av dette prosjekt, som også hjelper oss å bygge selskapet videre. Creek består av et team med fagspesialister og skal levere på en nodekontrollpanel for bygg- og kjemikaliesystemer til både Valhall og Yggdrasil. Kontraktene har en totalverdi på ca. 100 millioner norske kroner i år. Prosjektene sikrer arbeid for våre 21 fastansatte, og i tillegg skal vi for første gang ta inn lærlinger som følge av disse prosjektene. Prosjektene viktige for vår videreutvikling fordi de byr på ekstra utfordringer i forhold til en del tekniske krav. Vi har for eksempel i forkant av Fenris testet komponenter og utstyr som skal benyttes i det prosjektet. Dette blir spennende, og vi gleder oss. Vi i Vestbank og Stol har blitt tildelt kontrakt for opparbeidelse av tomtområdet for kompensatorstasjon
her på årsskolet i Fitjar. Etter mye planlegging og prosjektering så er vi nå stolt av å være de første som starter de fysiske arbeidene i forbindelse med Yggdrasil. Vi samarbeider tett med byggeledelsen i Aker BP Multiconsult for å opprettholde god sikkerhet og framdrift og klargjøre for fremtidige fag. Det er viktig og lærerikt. Kontrakten sikrer arbeid til ca. 20 ansatte, og 2 lærlinger deltar på prosjektet. Fra Sandnessjøen skal vi levere 2 flammetårn, ett til Hugin A og ett til Valhall PVP. Begge 2 skal bygges her inne i halv 12. Dette er 2 store prosjekt. Begge 2 vil være med å bidra til økt bemanning og økt utvikling av verkstedet i tiden som kommer, og vil bidra til veldig stor sysselsetting godt ut i 2026. På en plass som Sandnessjøen vil store prosjekt som dette gi økt aktivitet hos lokalmiljøet og positive ringvirkninger. Det er lett å bli rørt når du ser sånne bilder som dette, og vet hva vi har fått lov å være med på. Og for meg er dette et veldig sånn konkret bevis på at det som var intensjonen bak aktivitetspakken som Stortinget vedtok i juni 2020, er vi nå i ferd med å levere på. Men det er lett å glemme hva som var realitetene på det tidspunktet. Verden var rammet av pandemi, oljeprisen kollapsa, vi i Aker BP slet faktisk med å få solgt de fysiske lastene våre, og aktiviteten i industrien ble mer eller mindre over natta stoppet. Og så kom aktivitetspakken, og vi ble bedt om å sikre aktivitet, bevare arbeidsplasser, utvikle kompetanse, og ikke minst videreutvikle industrien. Og jeg tror at vi kommer til å dokumentere gjennom det i dagen i dag, og ikke minst det arbeidet som skal pågå de neste 3-4 årene, på at vi sammen med lisenspartnere, leverandører og strategiske samarbeidspartnere har vi i industrien levert på det. I publikum så har vi med oss noen som er helt sentrale i det arbeidet, og ingen sending er jo komplett uten en utegående reporter, Ingveig, og nå har jo bergenserne overtatt hverdagen, har vi ikke det? Jo, det vil jeg si, og det synes jeg er veldig, veldig kjekt. Kalle, jeg står her med 2 staute karer. Det er Ståle Johansen, som er konserntillitsvalgt i Aker ASA, og Ingar Haugeberg, som er fra Industri Energi i Aker BP. Og Ståle, nå når du tenker på det som Kalle var innom her, og det som har skjedd de siste årene med aktivitetspakken, så dere var ganske aktive i. Hva sier du nå, 3 år senere? Jo da, jeg må bare si at han er veldig stolt når han står her, i forhold til det at han var med og bidrog for å få på plass denne aktivitetspakken. Hvis vi spoler 3 år tilbake i tid, til våren 2020, så var det en helt annen situasjon på verftet. Det var tom for arbeid. Og det er litt fint egentlig at den videoen, når vi slutter med den, så er det med Sandnessjøen som var vedtatt nedlagt. Altså det var et verft som var vedtatt nedlagt, og det samme ville nok antageligvis vært skjebnen for Aker Verdal. Nå er vi i en helt annen situasjon. Vi har gjennom en tiltakspakke fått aktivitet på verftet, stor aktivitet. Samtidig, det som er like viktig, er det at vi har fått rigget verftet for fremtiden. Vi har fått rigget verftet for å ta tak i det som er menneskehetens største utfordring, klimaendringene. Og det tror jeg vi skal være stolt over, at vi faktisk svarer opp tiltakspakken i forhold til den biten, med at vi nå står klar til å være en del av løsningen, og ikke en del av problemet. Altså norsk petroleumsindustri og leverandørindustri blir en del av fremtidens løsning. Ingar, dere i Industri Energi var også aktive med å engasjere dere i denne tiltakspakken. Og hvorfor var det viktig for dere? Det er utrolig viktig for oss. Men husk på at dette var jo for å få dette til, så ble jo dette sett sammen gjennom et samarbeid mellom bedrift, altså trepartssamarbeidet, for å få dette videre. Altså, det er jo den norske modellen og samarbeidet i Konkraft som da ble realisert gjennom trepartssamarbeidet, som realiserte dette. Og det viser jo hvor viktig den norske modellen er da. Den sikrer jo arbeid i hele verdikjeden, både offshore og onshore. Der er også at Industri Energi har jo da vært svært deltagende i denne. Men hvis vi ser lokalt, som lokal Aker BP-ansatt,
så er jeg veldig stolt over pakken, at vi får dette til. Dette gir oss nye muligheter. Vi er på banen. Vi får, altså ikke bare de ansatte, men også selskapet får en stor utvikling. Kanskje gir det også utfordringer. Store utfordringer som selskap, men det klarer vi. Tusen takk skal dere ha, og klarere kan det vel gjerne ikke sies, Kalle? Nei, takk skal du ha, Ingveig. Og med meg på scenen her så har jeg en kar med det velklingende navnet Erik Stiklestad. Og da med det navnet så kan det ikke være noe annet enn verftdirektør her på Aker Solutions Verdalen. Så kan du fortelle oss litt om hva dette verftet egentlig betyr for et sted som Verdalen? Ja, jeg må si, for i reise vi har vært med på siden juni 2020. Ståle refererte til at vi hadde, det var en lang ventetid, det var krevende, og pessimisme ble over natta snudd til positivisme. På Verdalen så utløste det umiddelbart oppstart av HOD-prosjektet. 16 timer etter vedtaket på Stortinget så signerte vi, og du var på Verdalen og startet første Sveiseroboten samme dagen, og vi var i gang. Og ett år etterpå så leverte vi HOD-prosjektet. Midt i en pandemi, det er en prestasjon vi er utrolig stolt over. Det som også skjedde, det var at 200 permitterte kom tilbake i jobb. Ikke over natta, men i løpet av veldig kort tid. Og vi hadde jo håp om at HOD skulle bli etterfulgt av flere olje- og gassprosjekt. Og det er jo en fantastisk situasjon som verftsdirektør å vite at vi nå for Aker BP og Alliansen skal bygge 4 jacketer og 2 topsider. Det gir en langsiktig trygghet for ansatte, for lærlingene våre, leverandørene, samarbeidspartnerne og egentlig også for kommunen og regionen. For på et lite sted, som tross alt Verdalen er, så er jo det et verft med snart 1000 ansatte utrolig viktig for stemningen i regionen og konjunkturen her. Og for å ta et perspektiv på det, fra vi startet HOD-prosjektet for 3 år siden til vi leverer siste i aktivitetspakken i 26, så vil 200 lærlinger bare på hen verftet hatt deler eller hele sin fagutdanning på et Aker BP-prosjekt. 200 lærlinger. Det er stilig. Det varmer et industrihjerte. Det kan jeg fortelle deg. I tillegg så får vi jo investert. Vi får økt kapasiteten, vi fjerner flaskehalser, og vi tar gode grep for å bedre HMS-en på verftet, som selvfølgelig er førsteprioriteten vår. Og vi satser knallhardt på teknologiutvikling, digitalisering, robotisering, og det mest synlige beviset på det er jo at vi holder på å bygge nå det mest avanserte produksjonsanlegget vi vet om. Den nye produksjonslinja som skal stå klar faktisk om 3/4 år. Da skal vi produsere for blant annet Aker BP i den linja. Det blir kult. Vi har rekruttert 270 medarbeidere siste året. Og i tillegg kommer det inn 31 nye lærlinger til høsten. Og det er fantastiske tall. Vi har 2500 årsverk på verftet for Aker BP det neste året, eller neste 3 årene. Og det gir 5000 årsverk i ringvirkninger i regionen. Og alt denne her er egentlig fundamentet for at vi skal klare omstillingen, som det var inn på her. Og det bygger bru over til et fremtidig grønt marked, der verftet tenker å ha en viktig rolle. Så ja, jeg er veldig optimistisk på vegne av fremtiden for verftet. Altså, jeg er veldig takknemlig og ydmyk overfor den tilliten vi har fått, og de mulighetene den kontrakten gir oss. Så nå skal vi lage en sikker og god oppstart på Fenris i første omgang, og de kommende prosjektene. Og så gleder vi oss til å bygge prosjekt i verdensklasse. Veldig bra. Vi har jo jobbet med Eirik og verftet her på Verdalen i mange år, så det er vi helt sikre på, Eirik. Gleder vi oss veldig til. Og som en liten sånn fun fact når jeg nevnte HOD, vi hadde faktisk styremøte i bilen på vei opp hit, rett før vi satte i gang produksjonen. Jeg er litt usikker på hvor fornøyd OED var med saksbehandlinger, men siden de nå har godkjent flere nye pudder, så er vi vel tilgitt. Du nevnte også lærlinger, og jeg synes det er en utrolig viktig oppgave vi i olje- og gassindustrien har, det å løfte fram nye, unge mennesker inn i denne industrien.
spesielt de som får fagopplæringen inne på prosjektene, inne på verften. Og la oss rett og slett møte noen av de som får sin fagopplæring på grunn av disse store prosjektene. Jeg voksenlærling i logistikkfaget. Jeg vil ha en variert arbeidsdag med litt utfordringer. Derfor har jeg vært logistikkfagen. Jeg jobber som sveiser for grunn av å se og gjøre små deler til store deler. Det beste med å være lærling hos Aker Solutions må nok være at det er så mye å holde på med hele tiden, og at det er så mange folk her med mye fagkunnskap. Som vil si at uansett hva du trenger hjelp med, så er det bare å huke til noen, så kommer de å hjelpe deg som regel meg. Det beste med å være lærling på Aker må være at det er så mye muligheter her, og en sikker arbeidsplass. Det beste med å være lærling i Aker Solutions er utfordringene du får, og det å lage det vi lager. Ved Aker BP-prosjektene er sikret arbeid i mange år, og mange lærerike år fremover. Aktiviteten for Aker BP-prosjektene har mye å si for meg, mye på grunn av at jeg ble holdt på ganske mye med dem der jeg er nå. Aker Prosjektveien, vi får fremover nå bil på nye muligheter hver dag, så det høres bare kjempebra ut for meg og andre. Fremtiden i industrien, den ser lys ut, med mye arbeid fremover. Jeg ser ganske lyst på fremtiden i industrien, mye på grunn av alle prosjektene som skal være. Så vi ser at vi alltid har noe å holde på med, og det er jo det jeg liker. Ja, det er altså fremtiden som snakker til oss der. Og Ingveig, du har jo helt sikkert funnet nok en spennende gjest i publikum. Ja, det kan du skrive opp. Jeg står her med ordføreren i Verdal, og han heter Pål Sverre Fikse, og han er fra Senterpartiet. Og hva skjer inni et ordførerhjerte når du hører lærlinger snakke sånn? Nei, det varmer et ordførerhjerte å høre ungdommer som ser muligheter i lokalsamfunnet, som peker på spennende yrkes- og karrieremuligheter der de har vokst opp, om de tar videre utdanning, eller om de blir hen. De er ambassadører for dem som er ute, for å vise frem at her er det muligheter innenfor mange ulike utdanninger og mange ulike yrker, sånn at det er kjempegode ambassadører. Det at de har en spennende arbeidshverdag hen på verftet, det er helt fantastisk. Og Aker Solutions her i Verdal er jo en hjørnesteinsbedrift. Og det er jo liksom viktig for deg da, å sikre arbeidsplasser. Og hva tenker du om posisjonen til dette verftet fremover når du hører dette? Det er jo utrolig spennende, og som en Erik innom, så har jeg vært litt av en reise de siste 3 årene gjennom arbeidet med aktivitetspakken og den krisen man var inne i til der man står nå. Det er klart for et lokalsamfunn som Verdalen så betyr jo alt at den største motoren og hjørnesteinsbedriften har forutsigbarhet, har aktivitet fremover. Det er store ringvirkninger utenfor verftet, det gir trygghet for arbeidsplasser. Vi er vant til å svinge med konjunkturene. Det påvirker alltid fra boligpriser til bilsalg, sånn at det at vi nå har en horisont som vi aldri har sett før, det gir en helt annen stabilitet og forutsigbarhet for hele lokalsamfunnet. Det skaper optimisme, og vi fokuserer på tilflytting og rekruttering og det å skape bolyst og større aktivitet. Så det er den posisjonen man er i nå, samtidig som man peker fram mot de neste 50 årene med de største kontraktinngåelser de første 50 årene og store investeringer som peker fremover. Peker på nye, bærekraftige, grønne næringer. Det gir en optimisme som man ikke har sett på veldig mange år, og det er helt fantastisk. Tusen takk, Pål Sverre Fikse. Og jeg synes du er ganske god til å drive med sånn stillingstiltrekking til Verdalen, så det er bare å søke. Takk skal du ha, Ingveig. Jeg tror vi har tatt 2 nye ord i bokmålsordboka, nemlig tilflytting og rekruttering. I Aker BP så har vi en solid ressursbase. Det har vi jobbet med å bygge opp over ganske mange år. Vi har høy produksjon, vi er nå nærmere oss 500 000 fat. Og er det selskapet i verden som har lavest CO2-utslipp per fat av alle olje- og gassoperatørene faktisk i verden. Det er vi utrolig stolt av. Men ambisjonen vår stopper egentlig ikke der. Mange kunne sagt at, sånn som du har kanskje sett på Nida-reklamen, at vi hadde laget verdens beste sjokolade, så nå slutter vi med det. Det gjør vi ikke. Ambisjonen er mye større. Vi skal skape fremtidens olje- og gasselskap, enda lavere kostnader, enda lavere utslipp,
Og enda viktigere, lønnsom vekst, ja, og en attraktiv avkastning, både for våre stakeholdere, det vil si egentlig gjennom skatteregninger, og våre investorer. Og gjennom PVP og Fenris, og ikke minst Yggdrasil, så leverer vi på denne ambisjonen. Så det er ikke slik at vi gjør dette bare fordi vi har et sosialt ansvar. Og jeg tror det at olje- og gassmiksen, olje og gass vil være en del av den energimiksen, enten vi nå liker det eller ikke, i mange tiår. Og lønnsomme fat med lavt fotavtrykk, både fra Yggdrasil og fra Valhall-området, vil være et ekstremt viktig bidrag til å opprettholde stabile energileveranser og nedover i Europa. Og i tillegg, og dette kanskje er det viktigste, så vil de bidra med sysselsetting og ganske stor, hvis ikke du kan kalle det enorm verdiskaping i samfunnet her i Norge. Og for meg så tenker jeg at det er avgjørende for denne energitransisjonen. Den krever massiv finansiering, den krever stor kompetanse, og den krever et industrielt system som går på full maskin. Så ikke bare er disse prosjektene viktige for oss i Aker BP og i Norge, men det er også viktig for energisikkerheten i Europa. Og med meg her nå så har jeg Kjetil Digre, og du pleier å påstå at du er en humble service provider. Det vet vi er feil. Men det som er sant, det er jo at mange, meg selv inkludert, er avhengig av at du og Aker Solutions leverer. Så da lurer jeg på, kjenner du på presset, og kommer du til å levere? Ja, først gratulerer da, fra en humble service provider. Gratulerer så mye med det dere har fått til. Og, det er utrolig gøy å være på lag med noen som både selskap og ledere er så fremoverlent som dere er. Det er jo, og det er kanskje første temaet mitt i forhold til ydmykhet, som faktisk er her. Altså. Og det er at vi blir gitt den muligheten til å være med dere inn i de neste årene på det viset. Og det andre som gjør meg ydmyk, er jo nettopp størrelsen på oppgaven. Så manuset sier ja og ja på de to spørsmålene dine, og jeg er jo helt sikker på at vi løser dette, og vi er de beste til å løse dette sammen som team, men samtidig så er det jo noe med størrelsen på oppgaven, så vi er nødt til å ha en sånn der grunnleggende respekt for. Dette skjer ikke av seg selv, det er noe vi skal lose gjennom, som er kanskje i sum da større enn det vi har gjort på veldig mange år da. Men vi er jo i gang. Det var veldig gøy å høre han som sier at han er i gang med det første fysiske på Yggdrasil, for det viser jo at det skjer ting både på land og etter hvert på havs og på verft og annet som blir spennende å følge, men vi er også i gang, og vi har jo vi har knekt store og verre nøtter før, så jeg har klokketro på at vi skal klare dette her, da. Og er i gang også med å jobbe egentlig totale antallet prosjekter det kommer med i en sånn porteføljetenkning. Så vi kan nå løse liksom ting på tvers av enten det er et Fenris eller et Yggdrasil eller andre prosjekter. Så ja og ja, Kalle. Bra. Og så hørte vi Pål Sverre innføre nye ord i bokmålsordboken med tilflytting og rekruttering. Men det betyr jo at disse prosjektene på et eller annet sett og vis påvirker dere i Aker Solutions. Så hvis du skal prøve å sette noen ord på hvor viktig er det for Aker Solutions at disse prosjektene nå kom? Ja, det er noen flere som har beskrevet våren 2020. Da var jeg i din ledergruppe, og vi satt og sleit med å bli kvitt oljefata, mens også for leverandørindustrien så ble det bare beksvart. Ikke sant? Det var prosjekter som var i gang som ble stoppet, og nye ble også bare lagt helt på is. Så den der avgrunnen var på en måte bunnløs. Og så kommer den oljeskattepakka som gir en horisont, og egentlig var Erik som sa, bygger liksom bro over mot en mulig ny plattform rundt fornybar, så det ga jo oss sikkerhet for, nå er vi 9000 mennesker i Norge, bare i Verdalen 2500. Vi pleier å ha liksom ganger med 2, 3, 4 når det gjelder ringvirkninger, så dette er mange tusen som fikk liksom farve i kinna igjen og troa på fremtiden, og her sier jo også lærlingene at de har klokketro på at dette blir bra fremover. Så det var det som skjedde med oss, at vi faktisk fikk på plass egentlig et selskap som hadde en horisont og en strategi som alle kjente at det kommer til å kunne være noe vi leverer på. Ja, det kan jeg faktisk skrive under på. Det var til fysisk ta og føle på at selvtilliten gikk opp i Aker Solutions når dette skjedde. Så dette kommer til å bli bra. Vi kjenner dere godt, vi vet at dere kommer til å levere. Men vi er også opptatt av at disse prosjektene skal treffe den storske leverandørindustrien på litt større skala. Og vi er veldig stolte av å kunne si at disse to prosjektene som vi nå snakker om, Valhall, PVP og Fenris og Yggdrasil, de har norsk andel på rundt 65%.
Og da har jeg ikke tatt med selskaper som egentlig har en postboks i Norge, men som egentlig leverer andre steder fra. Dette norske selskaper med norske ansatte og norsk aktivitet. Og disse prosjektene, det betyr at de leverer ca. 130 000 årsverk i Norge. Halvparten av det, sånn sirkus, give og take, blir i utbyggingsfasen, resten blir i drifts- og vedlikeholdsfasen. Og det betyr at det blir aktivitet på verft her i Egersund, det er i Stavanger, Haugesund, Stord, Verdalen selvfølgelig, Sandnessjøen har vært nevnt, samt hos hundrevis av leverandører rundt omkring i landet. Og arbeidet som disse prosjektene skaper er selvfølgelig viktig på hjørnesteinsbedriftene, men det er like viktig når de pipler ut i dette store nettverket av leverandører opp og ned langs kysten. Så nå skal vi møte litt flere av disse norske viktige leverandørene. Linjepartner skal bygge en 132 høyspentledning på land, som skal sikre strøm for Yggdrasil. Dette er en stor kontrakt for oss, og det sikrer arbeid for inntil 50 ansatte hos oss selv og underleverandører våre i 2 år frem i tid. Jeg har selv nettopp fått jobb hos Linjepartner grunnet den kontrakten her, og det gir oss muligheten til å ansette en ekstra lærling i selskapet vårt, og vi gleder oss til å starte jobben. Gratulerer med PUD for Valhall og Yggdrasil. Vi i Framo er stolt og ydmyk av å ha blitt valgt som leverandør. Aker BP har utfordret vårt tankesett, og kontraktene er en milepæl for Framo. Performance-baserte kontrakter representerer en helhetlig tankegang. Gjennom ingeniering, produksjon og operasjon jobbes det tett sammen og med stor grad av åpenhet. Alt for å optimalisere driften av pumpesystemene på Valhall og Yggdrasil. Novorender er en norskutviklet programvare som lar deg streame store mengder 3D-data. I prosjektet sammen med Aker BP brukes vår løsning til visualisering og informasjonsdeling som finnes i 3D-modellene. I samarbeid med Able vil vi få verdifull innsikt i hvordan vi kan bidra til at informasjonen som finnes i modellene kan bli enda mer verdifulle. Dette vil bidra til færre feil og effektivisere prosjektet. Fernor leverer avansert brannslukningsutstyr til Hugin A. Kontrakten er på godt over 100 millioner kroner, og vi kjøper inn for rundt 50 millioner kroner for norske bedrifter. Prosjektet sikrer arbeid for våre 34 ansatte i Kristiansand. Vi kan ta inn 2 ekstra lærlinger, og vi kan rekruttere enda flere ansatte. Leveranse til havvind er også en stor satsing for Fernor. Hugin A styrker oss til å ta større del av dette markedet i fremtiden. Ja, det er egentlig ganske fantastisk å se. Og det som er sannheten, er at vi kunne holdt på sånn i hele dagen, morgendagen og hele uka med å intervjue disse leverandørene. Men det gir et lite sånn snapshot av hva dette betyr ute i det norske samfunnet. Og Ingveig, jeg tipper du har funnet noen flere leverandører. Du er ute i salen. Ja, nå står jeg her med 2 strategisk ganske viktige leverandører eller samarbeidspartnere for oss i Yggdrasil og Valhall PVP. Og det er Nils Arne Hatleskog, som er CEO, Chief Operating Officer i Rosenberg Worley, og Liv Runi Syvertsen, som er konserndirektør for forretningsutvikling og anskaffelser i Able. Og Able, dere skal jo levere en ubemannet plattform som heter Munin til Yggdrasil-prosjektet. Og hva er spesielt med Munin? Det som er spesielt med Munin er at den er den første av sitt slag på norsk sokkel. Det er en helt ubemannet prosessplattform. Den har ikke helidekk, den er ikke boligkvarter eller livbåter, og skal opereres fra land, og kun
ha årlig vedlikehold via støttefartøy. Vi bruker kjent teknologi som vi setter sammen på nye måter. Vi har nesten 300 ingeniører i sving med å designe en topside som har enkle og robuste løsninger, men ingen manuelle operasjoner. Den overvåkes som sagt fra land, og det muliggjør at man kan gjøre gode datadrevne beslutninger basert på tilstand til prosesser og utstyr. Og så må jeg jo si at vi i Aibel veldig glad for å få lov å levere inn til Aker BP-alliansen. Vi synes det veldig spennende med måten det jobbes på, med samordning av aktiviteter på tvers av feltet, standardisering på tvers av feltet, og ikke minst et samarbeid som integrert, basert på samhold og tillit. Det setter en ny standard for hvordan vi skal jobbe fremover. Dette gøy. Ja, tusen takk. Og Nils Arne, dere skal levere modulen for hjelpesystemer til Valhall PVP. Og kan du si litt kort, hvor viktig det for dere på Rosenberg Worley? Det jo kjempeviktig, og dette vil bety at vi har en bemanning på 1000 personer gjennom de neste 2 årene som skal jobbe med Valhall. Samtidig så ble det nevnt her i dag om lærlinger. Vi har i dag også sagt at de 20 lærlingene som går ut i år får fast ansettelse videre. Så det viser at det betyr noe i forhold til kontinuitet, sikre gode arbeidsplasser, og ikke minst også for våre medleverandører som vi har med oss. Tusen takk skal dere ha. Kalle, dette jo gode nyheter. Ja, mer enn det. Dette en bekreftelse på at det vi var med på alle sammen for 3 år siden faktisk funker. Og Munin, det en del av Yggdrasil-oppbyggingen. Det faktisk den største utbyggingen på norsk sokkel etter Johan Sverdrup. Bare for å sette litt inn i perspektiv. Gjennom denne utbyggingen så kommer vi sammen med lisenspartneren til å egentlig sette en ny standard som Liv Rønni var litt inne på. Ny teknologi for samhandling, fjernstyrt drift, ubemannede plattformer, datadrevne beslutninger og arbeidsprosesser, og ikke minst kraft fra land, som vil bidra til at utslippet fra disse installasjonene mindre enn 1 kilogram med CO2 per fat med olje. Som ganske imponerende når du vet at det globale snittet ligger sånn i over et sted mellom 20 og 25 kilo. Og så går vi rekordlangt med høyspent vekselstrøm. Og det et viktig teknologiprosjekt inn i en energitransisjon hvor Norge skal bli stor på blant annet havvind. Og jeg håper at det kan gi nyttig erfaring for de som involvert i det prosjektet, for å flytte havvind fra de avstander til land som det nå har, til det som vi håper det blir etter hvert. Så i min verden så liksom Yggdrasil det et sånn godt eksempel på hvordan norsk teknologiutvikling og norske leverandører driver først norsk sokkel videre, og så bidrar til å utvikle ny kompetansekraft i nye næringer. Det altså ikke slik at når vi holder på med olje og gass, så gjør vi det i isolasjon. Og du, Kjetil, du driver jo en bedrift som veldig sånn fremtidsrettet, ingeniørtung, innovativ, veldig sånn kraftfull fremover. Og jeg vet at dere jobber ganske hardt med å utvikle de nye verdikjedene. Hvordan gjør du det helt konkret? Hvordan tar du liksom kompetansen og kravene som nå stilles til å utvikle Aker Solutions videre? Starter med litt sånn selvinnsikt, og det jo noen som mener vi litt konservative også som ingeniørorganisasjon, så liksom kjenne at vi jo har det som utgangspunkt, tror jeg lurt, men så være fremoverlent. Og hvis du skal prøve å lage noen overskrifter her, så det jo det første dreier seg om på en måte folk og kultur. Ikke sant? Vi en people-bedrift som helt avhengig av å ha folk som kan ting, og som med på å løse de nye oppgavene. Så akkurat nå, med den trygge horisonten, så får vi nye folk ombord, unge og gamle egentlig, og har et program innenfor kompetanseløft hvor vi både upskiller og reskiller, som vi sier da. Og vi ute etter å lage/utvikle både de beste hodene og de beste hendene, sånn at det skal treffe hele organisasjonen vår. Så det det første. Det andre ble nevnt her, jeg tror Liv Rønni, dette med allianse, å få lov til å sitte og gjøre såpass mye prosjektjobbing innenfor plattformer Subsea og MMO, med den både modige og på en måte moderne samarbeidsvarianten som du og dere har initiert med allianser. Og grunnen til at vi holder det så høyt jo at resten av verden der ute jo superkonservative. Ikke sant? Enten det i olje og gass eller i disse fornybare oppsettene, så det den klassiske transaksjonelle tenkninga
Så det vi gjør nå å forklare hva vi driver med i Norge og med dere, og det veldig mange der ute som begynner å bli interessert. Så det nummer 2. Nummer 3 egentlig teknologi. Ikke sant? Vi må ha en posisjon innenfor teknologi som vi videreutvikler nå. Igjen, Liv Rune nevner ubemannet. Det så masse som skjer når du må begynne å tenke løsninger for ubemannet, og det utfordrer oss jo, og det igjen overforbart til fornybar og andre steder. Og det siste dette her med oppgradering av anlegg. Vi gjør jo det nå i stor skala for å safeguarde dine prosjekter. Men det vi gjør da, det jo også å prøve å sørge for at det en robusthet og en nytenkning med automatisering og robotisering som kommer til å gjøre oss også konkurransedyktige i det enda mer kompetitive fornybarmarkedet. Så det ikke det at vi innovative, bare litt mindre konservative. Det var egentlig godt å få slått på plass. Med litt selvinnsikt, da, ikke sant? Sånn at, og jeg tror det å begynne å jobbe på nye måter, åpne opp for å ta på seg nye oppgaver, da må du slippe litt løs i det du føler deg tryggest i. Da. Så det tror jeg nok vi som organisasjon, at vi må tørre å utfordre oss og skjønne at skal du klare noe i en stor organisasjon, så må du også ha grep om liksom, det kulturelle mindsetet rundt det hele. Da. Det tror vi helt enig i. Og apropos slippe seg litt løs. Nå skal jo dere på en måte bli en stor leverandør på fornybar. Det krever jo en eller annen form for strategi. Så hvordan den strategien, og hvor føler dere det på vei mot det målet? Jo, altså vi har jo igjen 2020, da ble det en reset med både struktur og vi merget Kværner og Aker Solutions og fikk en ny strategi. Og det vi sa da, det var jo at vi har klokketro på at det vi og det vi gjør innenfor olje og gass, det det som også løsningen for de nye områdene. Du skal designe, du skal bygge, du skal drifte og etter hvert også fjerne havvindmøller og annet. Så det at vår endringsreise, trua på olje og gass, lavkarbonvariant av det, et utrolig bra startpunkt. Og så sier vi da, som mange andre, å stå på skuldrene av det og dreie oss inn og bli relevant i veldig mange av de nye energivertikalene. Og der vi i gang med prosjekter. Havbruk, offshore havbruk, offshore vind, forskjellige varianter, hydrogen, studere mer enn gjennomføre foreløpig, men det kommer det også. Og så hele karbonfangst- og lagringsverdikjeden. Det vi sa da når vi i 2020, for å på en måte sette noen tall og retning på det, var at i 2025 så skulle 1/3 av inntektene våre komme fra lavkarbon, olje og gass og fornybare vertikaler. Og i 2030, som jo noen år til, så skal 2/3 komme fra det. Så vi vil alltid ta bestikk og sjekke om skal vi justere kurs og annet, men det signaliserer en retning, og jeg tror første kvartal i år så var det 20% av omsetningen kom fra den kategorien, og 23% av oljeinntaket. Så det på en måte på gang. En annen dimensjon som jeg synes viktig, det at vi jobber også med liksom klimafotavtrykk. Og det jo ikke fordi vi de største utslipperne i verden, men når en hel organisasjon gjør det, så bygger vi bevissthet og kompetanse, og selvfølgelig løser vår del av det, men etter hvert så tror jeg også det kan bli et slags sånt ingeniør-tilbudsområde, at vi kan det å jobbe med det totale fotavtrykket til en stor organisasjon og en stor operasjon. Utrolig kult å se at dere faktisk konkrete på vei, og det faktisk blir så stor del av spesielt ordreinntaket. Det jo superviktig. Det ikke alt like lett. Altså, det ser jo litt enklere ut, det mindre strukturer og litt enklere design, men det ganske mange nye utfordringer vi møter i de områdene også. Ja, det tror jeg på. Og så det vel ofte nevnt at dette med liksom å ha en industriklynge i Norge et sentralt konkurranse, kan jeg kalle det virkemiddel eller konkurransekraft for Norge. Og nå hørte vi nettopp Nils Arne snakke litt om hvor viktig Valhall-kontrakten var for Rosenberg Wally. Og så det jo litt sånn at vi gjorde dette med et helt bevisst valg. Altså vi satte det til en norsk vert, en konkurrent av Aker Solutions, med en helt bevisst tanke. Har du lyst til å si noe om hvorfor vi gjorde det? Ja, jeg prøver også, må du bare fylle inn, men det klart at vi i Aker Solutions gjør jo omtrent ingenting alene. Vi jo alltid avhengig av et samarbeid, og samarbeid med leverandører på veldig mange forskjellige nivå. Og jeg tror Erik sa det bra, det liksom industrihjerter, og jeg pleier også å si at vi noen ganger kanskje litt sånn industriromantikere. Så den rollen vi har som ofte den største, og som da må dra med seg underleverandører rundt lokaliteter som dette, eller også ut i havet, så har vi den tanken at vi skal bygge industri, vi skal bygge noe bærekraftig, og ser egentlig på det som en mulighet, og er veldig stolte av den posisjonen vi har, og de mulighetene vi
kan trigge rundt det. Og så det jo noe med at det jo altså samarbeid nøkkelen igjen. Altså vi litt naive i Norge, og når vi går ut der i verden, så det igjen veldig sånn der transaksjonelt. Men hvis du først ser hva som skjer, hvis du tør å tenke en annen type samarbeid, så det et eller annet sånn positivt du setter i gang som du mister kontrollen på. Så, og nettopp Nils Arne og Knut Sandvik, vi var jo med og leverte Johan Sverdrup, og det som var spesielt der var jo nettopp at vi egentlig på grunn av oppgavens størrelse bare bestemte oss for at vet du, her vi nødt til å ta ned garden og finne fram til hvordan vi samarbeider litt sømløst. Da. Så da satt jo leverandøren i samme rom og virkelig fant fram til hva den beste versjonen av oss som total norsk industri. Da. Og det jeg har lyst til, da, det jo at norsk olje og gass, altså hvordan de tok tak i det for 50 år siden, det jo liksom hele Norge stolt av. Mora mi vet jo liksom mye om hva som skjedde på tidlig 70-tall. Så det et eller annet på den historien som både modig og noe vi stolt av, og når vi spoler 10-15 år frem nå, så har jeg så lyst til at vi skal se tilbake på den fasen, disse årene vi stod med pandemier, men sånn også plutselig den klimabevisstheten, og at vi håndterte det rett som norsk industri. Ikke sant? For nå det rolledefinisjoner i spill, hvem som gode på hva fortsatt litt i spill. Sånn at her må det liksom defineres noe nytt for norsk industri, og det mener jeg vi må være sammen om og finne fram til hvordan vi løser egentlig som samfunn og industriklynge. Takk skal du ha, Kjell. Det var rett og slett poetisk sagt. Altså, tenk dere det da. Hvis neste generasjon så på det vi holdt på med etter pandemien, og tenkte at dette noe vi som nasjon kunne være stolt av, det var utrolig bra. Det tar jeg med meg. Og så har jeg lært et nytt ord, industriromantiker. Tusen takk, Kjetil. Det har vært snakket om verftsoppgraderinger flere ganger i dag. Og siden vi her på Verdalen, la oss se litt på det arbeidet som gjøres akkurat her, for å klargjøre verftet for fremtiden. We are turning vision into reality. With this high-tech production line and state-of-the-art robots, we are entering a new era in efficient manufacturing. We are currently transferring more than 50 years of manufacturing experience into a digital yard and tomorrow's fabrication solutions. I really believe we are industry frontrunners and powering the change. In this new automated and robotized production line, there will be a large amount of fabrication technology, especially adapted to the production process. A technology boost that involves internal innovation and development is now underway. Choosing to work for Aker Solutions was not just a change of scenery. It was a decision to pursue a fulfilling career. Here I do have flexibility, and I'm entrusted with responsibilities to tackle challenging tasks. I chose Aker Solutions for their digital transformation journey and their wide range of opportunities. Now, I see the company is making changes for the production future, the yard is evolving, and I'm a part of it.
fabrication technology of tomorrow is here now. Ja. Det jo lett til å skjønne hvor du tar inspirasjon til industriromantikere fra, men dette jo utrolig stilig egentlig, og utrolig viktig. Disse oppgraderingene ikke bare teknologisk kule, de viktige for å gjennomføre og sikre prosjektgjennomføringen og for Aker BP sin portefølje. La oss skifte litt tech. Vi møtte litt tidligere i sendingen 3 lærlinger som reflekterte over sine jobber og sin fremtid, og egentlig sine liv som de i ferd med å starte som unge voksne. Og nå skal vi møte de 3 lærlingene igjen, og dette gleder jeg meg til, dette gleder jeg meg hemningsløst til, for de skal stille noen vanskelige spørsmål til noen av våre gjester. Og med meg på scenen her nå, så har jeg først Ove Trellevik fra Høyre, og du var jo saksordfører i Olje- og energikomiteen når proposisjonen som til syvende og sist ble vedtatt med disse prosjektene, som inneholdt disse prosjektene, gikk igjennom. Og første spørsmål, det handler om olje- og gassindustrien og klima, og det går til deg. Det mulig å innfri klimaforpliktelsene og fremdeles bygge ut store olje- og gassprosjekter som de 2 vi feirer i dag? Og siden du vant til liksom å jobbe i Stortinget og vet at det timeslots, så har du bare 60 sekunder på deg fra nå. Du sa det godt selv, Kalle. Dere skal nå levere en produksjon på sokkel hvor utslippene under 1 kilo CO2 per fat. Gjennomsnittet i verden en 15-20 kilo. Og gjennomsnittet i Norge også jo en 6-7-8 kilo. Så det dere gjør på sokkel helt fantastisk. Vi trenger altså flere sånne prosjekt på norsk sokkel, ikke færre. Og måten vi også leverer produktene våre til markedet på, for eksempel gassen fra norsk kontinentalsokkel til Europa gjennom rør, gjør jo at vi har utrolig lave utslipp til forbrukeren i Europa. 1/10 kanskje av det LNG-gassen har når den blir levert til Europa i forhold til norsk rørgass. I tillegg så ser vi at også bruken av petroleum endres fra stempelmotoren, som har vært en stor forbruker av petroleum, til andre kilder i dag. Altså petroleumsprodukter vil jo bli viktige i fremtiden, både til klær, og til vindturbiner og til en rekke andre ting. Men vi ser at etter 2050 så sier EU at vi skal fortsatt ha temmelig mye gass levert til Europa, men vi kommer til å avkarbonisere den. Og det gjør at vi har store ambisjoner for det politiske miljøet i Stortinget for norsk sokkel også etter 2050, når vi ser at Europa vil ha gass fra Norge levert i rør, men de ønsker den avkarbonisert etter 2050, og da bidrar norsk sokkel til å løse klimautfordringene og ikke skape klimautfordringer. Veldig bra. Jeg tror det ikke så vanskelig å være helt enig med deg i det meste der. Så ønsker jeg opp på scenen Marit Arnstad, stortingspolitiker og parlamentarisk leder for Senterpartiet. Og neste spørsmål, Marit, det handler om havvind, og her kommer det. Hvordan vil dere sikre at Norge får fart på havvindsatsingen, sånn at vi på Verdalen her har flere fornybare prosjekter å by på? Ja, og for å sikre litt balanse mellom de som i posisjon og i opposisjon, så får du også 60 sekunder. Takk for det. Regjeringen inngikk jo i vår et forlik i Stortinget om de første havvindsutbyggingene. De 2 første områdene som bygges ut jo da Utsira Nord og Sørlige Nordsjø. Og der konkurransen i gang, og det blir spennende og ferdig de prosjektene fremover. Det store prosjekt. Det jo prosjekt som kan bidra med strøm til 100 000 av nordmenn. Men det også bare starten på det som kommer til å skje innenfor havvind i Norge. Norge har mange muligheter for havvind i ulike deler av landet, som også kan utnyttes i årene fremover, og det blir en ny utlysning av områder allerede i 2025. Men havvind har mange muligheter. Det har også noen utfordringer. Det ene jo at særlig for flytende havvind så må det fortsatt utvikles teknologi. Det andre utfordringen jo at det så mange i verden som nå bygger ut havvind, at det kommer til å føre et press på prisene på blant annet innsatsfaktorer, og kostnadene kan komme til å øke. Men så har vi i Norge en stor mulighet, og det en meget oppegående leverandørindustri til olje- og gassindustrien. Den leverandørindustrien har også veldig mye å by på når det gjelder havvindsprosjektene fremover. De vil kunne bidra til å konkurrere
De vil også kunne bidra til å kunne utvikle den teknologien som trengs, særlig når det gjelder flytende havvind. Så det er bunnplanken vår. En sterk leverandørindustri som er bygd opp gjennom olje og gass, men som har kvalifikasjoner, kunnskap, konkurranse og teknologi som også kan brukes når det gjelder fornybarsatsing i årene fremover. Super-Marit. Og neste mann opp på scenen, neste kvinne opp på scenen, det er Monica Bjørkman. Du er leder i Subsea 7 Norge og styreleder i Offshore Norge. Og dette spørsmålet, ja, du er jo faktisk min sjef i Offshore Norge. Dette spørsmålet handler ikke om hvor vanskelig det er, selv om jeg vet at du gjerne vil snakke om det. Men det handler om fremtiden for unge i industrien, og det går til deg. Hvordan utdannelse eller fagdisiplin bør ungdom velge for å sikre seg jobb i fremtiden i olje og gass og energibransjen? Ja, du får også 60 sekunder, Monica. Ikke sant? Stor utfordring. Jeg tenker at det viktigste først, det er at du utdanner deg til noe som du har interesse for, og som du brenner for. Vi trenger engasjerte unge folk som skal være med og levere stabil og pålitelig energi som verden trenger, samtidig som du kan være med på det grønne skiftet og være med på den transformasjonen som hele industrien må være på. Og regjeringens ekspertutvalg for grønn konkurransekraft, de spurte 11 forskjellige industrier om hvilken kompetanse er det vi faktisk trenger. Og felles for de alle, det er at vi trenger teknologi og realfag på alle nivå. Og det vil si fra fagbrev, så dette med lærlinger, utrolig viktig, teknologer, naturvitere og forskere for å gjøre energiomstillingen. Og i tillegg til det så trenger vi digital kompetanse. Og det står vi jo på filmen fra Aker Solution, at digital kompetanse er utrolig viktig. Og en av de utfordringene vi har i Norge er at vi utdanner ikke nok faktisk unge innen disse STEM-fagene. Det er stor konkurranse om de nå utdanner innenfor disse, og vi trenger mye flere plasser, og vi trenger mye flere som ønsker å utdanne seg til det. Og for oss i Subsea 7, som er en maritim operatør, kan du si sånn, og entreprenør, så er vi jo midt i smørøyet på disse to med lav karbon, olje og gass og i energiomstillingen. Og vi er på jakt etter selvfølgelig ingeniører og fagarbeidere med mer maritim-teknisk utdannelse. Jeg er økonom, og vi har ansatt 170 stykk siden 1. januar i fjor her i Norge. Og det er selvfølgelig økonomer, men mye ingeniører, prosjektfolk. Det er logistikkoperatører, det er fagarbeidere innenfor mekaniske fag for eksempel. Innenfor alt disse. Så det viktigste, tenker jeg, det er noe du er interessert i, og da kan du være med og gi den energien og motivasjonen som vi trenger for å levere det som virkelig trengs inn i fremtiden. Tusen takk, Monica. Jeg har jo med meg min yngste sønn her i dag, så dette er ikke indoktrinering av dem, men du kan ta det til deg. Jeg synes dette her var skikkelig artig, men vi er jo her først og fremst for å feire leverandørene i Norge, og deres bidrag til Valhall, PWP Fenris og Yggdrasil. Så la oss møte noen flere av de. Klempo sitt bidrag til Yggdrasil er leveransen av 44 slike sandmålere. Dette er målere som gir våre kunder informasjon om tilstand på sine operasjoner, slik at de kan optimalisere produksjonen. Alt fra utvikling til selve produksjonen og leveransen skjer hos oss her i Bergen. Å bli tildelt en kontrakt av denne størrelsen bidrar til vår langsiktige plan for å sikre lokale arbeidsplasser både for oss og våre lokale leverandører. Klempo med sine vel 100 ansatte takker for ordren. Gratulerer Aker BP med prosjektet. Dette prosjektet er det største nybyggingsprosjektet vi har hatt gjennom de siste årene. Og vil sysselsette mer enn 1000 personer når vi er på topp. Og dette er viktig, ikke bare for Rosenberg, men også for regionen her i Stavanger. Og med dette prosjektet så vil vi kunne fortsette den fine utvikling vi har hatt med 50-60 lærlinger i året,
som en viktig del av grunnstammen og kompetansen i vår arbeidsstokk. Hei, mitt navn Bjørn Helland og jeg salgssjef I Tratic Halvorsen. Tratic Halvorsen en norsk produksjonsbedrift av trykktanker og varmevekster lokalisert I Kvinesdal. Vi deltar I Yggdrasil-prosjektet med fabrikasjon av store prosesstanker. Kontrakten vil ha en samlet verdi på over 100 millioner, som gjør at vi kan sysselsette ingeniører, produksjonspersonell og lærlinger I ca. 2 år. Denne kontrakten bidrar til at vi kunne realisere investeringer I fremtidsrettede robotiserte sveisemaskiner, som igjen gjør oss konkurransedyktige I det internasjonale markedet. Tusen takk! Over 75 års historie, Lervik AS har etablert seg som en av verdensledende leverandørene innen store aluminiumskonstruksjoner. Og nå skal vi I gang igjen. Vi har fått I oppdrag å designe og bygge Hugin A boligkvarter og helikopteranlegg. En kjempeviktig kontrakt for oss til en verdi på ca. 1,1 milliard, der 220 stykk vil være engasjert I prosjektet på topp, inkludert lærlinger. Og I forkant av dette har vi investert I diverse automatisering om både sveis og platekutting, noe som vil gi en tryggere hverdag for operatørene våre. Og nå gleder vi oss skikkelig. Subsea Viggo Spoolbase har I år vært operativ I 16 år. I disse årene har Subsea-alliansen Aker Solution, Aker BP og Subsea 7 bidratt til å løfte spolebasen til et produksjonsteknisk høyt nivå. Vi I spolebaseteamet ser nå frem til rørproduksjon og utlasting av Yggdrasil, Valhall og Fenris-prosjektene. Prosjektene med å sikre aktivitet og arbeidsplasser ved spolebasen. I tillegg skape positive innvirkninger I lokalsamfunnet. Vi ønsker prosjektene og kunder hjertelig velkommen til Viggo Spolebasen. Ja, det ingen tvil om at vi har gode leverandører med oss I dette prosjektet her. Og Ingveig, nå det vel på tide å sette ord over til deg. Som god bergenser så har du ikke fått snakket på en stund, så jeg tipper du taletrengt nå. Ja, tusen takk, Kalle. Det var godt at du ser meg og forstår meg. Mange lurer jo på hvordan det går med Valhall, PVP, Fenris og Yggdrasil, for vi på en måte jo I gang. Og derfor så har jeg Yggdrasil-sjefen her, Lars Høyer, med meg. Hva status nå egentlig? Ja, først og fremst vil jeg si vi annonserte jo nylig et stort funn på Yggdrasil. Det var Østfrigg Epsilon, så det vil jo gi økt lønnsomhet og verdiskaping, så det spennende. Vi jo midt I detaljert prosjektering nå, og vi har låst designet og grensesnittet mellom alle de viktigste leveranselinjene. Så har vi satt alle de store kontraktene nå, de inngått. Så vi I ferd med å sette tusenvis av bestillinger ut til en rekke leverandører, både nasjonalt og internasjonalt. Fantastisk. Og så har vi jo dette prosjektet som heter Valhall PVP Fenris. Og hun som sjef der, Ranveig Storebø, hun har reist på ferie, og derfor så har vi jukset litt. Se her. Gratulerer alle. Vi nå godt I gang med byggingen av Valhall PWP Fenris-prosjektet. Sammen med alliansepartnere og andre leverandører har vi nå fått på plass et virkelig sammensveiset team som godt I gang med arbeidet på det som skal bli å forlenge levetiden på giganten Valhall I den sørlige delen av Nordsjøen. Detaljprosjekteringen har god fremdrift, alle de store kontraktene satt, og arbeidet godt I gang hos alle leverandørene som skal være med på dette eventyret. PWP vil bidra med en ny prosess- og brønnhodeplattform på Valhall. I tillegg har vi 50 kilometer unna Fenris, som vil bli en ubemannet installasjon, som vil bidra til å utvikle ny gassinfrastruktur på Valhall. Det masse spennende arbeid som på gang, og oppgavene fremover står I kø, og det blir masse kjekke ting som vi skal få være med på. Jeg vil avslutte med å ønske dere en riktig god sommer. Ja, tusen takk, Ranveig, der du nyter solen. Lars, jeg må jo spørre deg nå, hva blir det viktigste for Yggdrasil fremover?
Først og fremst er det også fortsette å ferdigstille detaljprosjekteringen. Og så, fin lyd. Ikke lett å snakke under denne alarmen. Nei, og så ferdigstille og se at vi er i rute på det neste vi går inn i, som er å starte bygginga på verftene rundt omkring. Og så er jo det her en svær massemobilisering, så vi vil jo være til stede overalt der det er spennende ting som skjer, være tett på og følge opp og sikre at vi har god framdrift, sånn at vi er i henhold til den planen vi har lagt. Tusen takk, Lars Høyer. Kalle, jeg regner med at du klarer å overdøve den der fløyten som gikk her nå nettopp. Ja, selv om jeg er bergenser, så er vel det litt vanskelig. Og for de som var bekymret for det, det var en liten test. Klokka er 12. Jeg kan av og til lure seg på om når er det viktigste, når det rette tidspunkten å sette i gang et angrep mot Norge. Jeg tipper det første mandag i morgen klokka 12. Jeg har lyst til å si at jeg er utrolig stolt over den gjengen som nå jobber ute i prosjektene. Det selv om noen er på ferie, så har det vært jobbet knallhardt i Aker BP, i Aker Solutions, hos alle alliansepartnerne våre, og ute hos leverandørene. Og statusen, som det har vært påpekt noen ganger, er veldig, veldig god. Vi ligger godt an i forhold til vår egen leveranseplan, og det er jo selvfølgelig fordi vi har vært relativt gode å planlegge, men det er den innsatsen, denne mobiliseringen som nå har skjedd, som er rett og slett helt imponerende. Så på vegne av alle oss som er avhengige av dette prosjektet, så har jeg lyst til å si tusen takk til alle dere som står på hver eneste dag for at vi skal klare å levere dette her. Og så er det slik at det er ikke bare nok å bare levere. Som Kjetil var inne på, så må vi også innovere. Jeg likte ordet industriromantiker. Og nå skal vi inn på et tema som jeg personlig brenner ganske mye for, nemlig digitalisering og teknologi. Og sammen med våre strategiske samarbeidspartnere, i dette tilfellet det Aker Solutions, Cognite og ACE, så har vi jobbet i en del år nå med å digitalisere selve prosjektgjennomføringen. Det vil si det som kanskje skjer før roboten tar tak i den lille rørbiten. Og en del av dette arbeidet det går på å lage en skikkelig rik informasjonsmodell som danner grunnlaget for denne digitale versjonen av i dette tilfellet Yggdrasil. For vi bygger nemlig 2 plattformer. Vi bygger en fysisk plattform, og så bygger vi en fulldigital plattform som er en komplett digital representasjon av den fysiske virkeligheten. Og det siste året så har vi sammen i denne konstellasjonen eller alliansen rullet ut en del applikasjoner og produkter som bedrer samhandling og effektivitet og tar ned kostnadene i dette prosjektet og i andre prosjekter. Bare se på dette her. It is my responsibility to hand the systems and the platforms over to operations before first oil in 2027. Through ACE, I can already now visualize how the facilities will look in the future. I can familiarize with the installations and investigate if the design is according to my needs. If it is not, I can give feedback on the design. Together with strategic partners, Aker Solutions, ACE, Cognite, they are digitizing project execution. This is cool. Before, I searched in several different systems to collect siloed and scattered data. Through ACE, I have access to all this data, digitally, in one workspace. I can visualize, I can navigate, I can collaborate, and work on one digital representation of the field. I'm currently involved in developing the visual construction planning module within the ACE workspace. Through this module, we can gain a better understanding of the topside we are building. With the construction of the platform, the construction method will be digitally available.
This means that in ACE I can visualize the construction method and sequence better. In 2023, we plan to cut the first steel for the topside right here at the yard. I will be responsible for the construction method. We estimate 3.7 million construction hours for the project. High efficiency and quality in project execution are essential to make large capital projects valuable in market increasingly more demanding. I'm confident that our new digital tools helped us do the work right the first time. The truly great value created from this digital project execution model is efficient collaboration. ACE represents a single source of truth for everyone involved in the development project. We review and collaborate in the same workspace. We will benefit both in efficiency and quality. We have hundreds of vendors in the project working with us from all over the world. Unique for ACE is that it's open to vendors. We can share the data and collaborate together in the same workspace. And what we are developing here is not just transforming the way we work in this project. It is scalable to any other project and industry, just in line with the Aker BP's strategy. Ja, når selv Vidar Otnes positiv, da det sikkert bra. Jeg pleier å si det at det problemet Vidar ikke klarer å finne, det eksisterer ikke. Han en av de virkelig høykompetente menneskene i Aker BP, og det en grunn til at han commissioning-sjef. Det nemlig ansvaret for å finne alle problemer som ikke løst i konstruksjonsfasen. Men da var vi faktisk ved veis endre, det vil si straks. Yggdrasil og PVP Fenris, de kun mulig, som startet med, takket være norsk olje- og gassindustri i verdensklasse, som leverer til det som høykomplekse, høyteknologiske og fremtidsrettede prosjekter. Og mange av disse skal også være med å ta Norge inn i nye verdikjeder. Og formålet først og fremst i dag, det var å feire sammen med dere. Så derfor så ønsker jeg at når jeg roper opp navnet, at dere reiser dere opp, folkens. Og jeg starter på toppen med Siemens Energy. Don't be shy. Subsea 7. Bare bli stående. Nei, ikke sett dere. Bli stående. Siemens-folka. Subsea 7. Hitachi Energy. Odfjell Drilling. Halliburton. Perema Marine Construction. All Seas. To konkurrenter, nei, ikke sette det ned. Konkurrenter ved siden av hverandre, kjempebra. Leirvik. ACE. Det noen preiser i dag? ABB. Worley Rosenberg. Cognite. Multiconsult. Makro Offshore. Granska. Stimwell. Noble. Clampon. Jeg så noen fra Clampon tidligere i dag. Der har vi det. Peak. Noen fra Peak her? Tratec Halvorsen. Fayanor. Super. Framo. Kjempebra. Linjepartner. Og så vet jeg at det en del folk her fra et lite firma som heter Akso på Verdalen.
Og da har jeg egentlig bare et spørsmål, folkens. Er vi klar til å levere disse prosjektene? Yeah! Veldig bra. Bare si det igjen. Jeg synes vi skal avslutte med en skikkelig stor applaus til alle leverandørene og alle dere som er her i dag. Og for alle dere som skal være med oss i gjennomføringen av disse prosjektene, men som av ulike grunner ikke kunne være her i dag. Jeg tror vi gjør en ordentlig stor applaus. Og det er rett og slett sånn at foruten dere så hadde ikke dette her vært mulig. Vi hadde ikke klart å levere. Og hele konstellasjonen som da leverer disse prosjektene, som etter hvert kommer til å generere 130 000 arbeidsplasser på norsk jord, hadde heller ikke vært mulig. Så i dag er det lov til å være litt stolt, folkens. Og så er det litt som Kjetil sa, vi er litt ydmyke, men vi gleder oss sinnssykt til fortsettelsen. Og med det så tror jeg sier tusen takk for i dag. Og etter hvert som vi kutter streamen, så har jeg da, som det ofte er i sånne tilstelninger, så er det litt praktisk informasjon. Er ikke det de sier etter at preika er over i kirka? Så